fotografere med, og jeg fotograferer jo veldig mye med telefon da. Og det en del ting en skal tenke på hvis en skal bruke telefon som, som kamera, for å få skarpe, fine bilder. Først og fremst det jo selvfølgelig å holde linsene rene. Og nå ikke det her noe sånn høykvalitetsoptikk, så, så en bør liksom ikke ha noe sånn veldig god pusseklut eller sånt. Bare skal holde på å ta genseren bare og så gni litt av sånn. Så at man holder dette her, her rent og pent. Hvis ikke så lett for å bli litt sånn melkeaktig på, på bildene. Og da mister vi mye av kontraster og sånne ting. Det neste det hvordan en holder telefon når den tar bilder. Veldig ofte så det bare som holder sånn. Og da det veldig vanskelig å holde telefonen stødig. Og da det veldig fort gjort at den får uskarpe bilder. Hovedsakelig uskarphet det kommer ifra bevegelse når du tar bildet. Og jo mørkere det blir, jo vanskeligere det å holde telefonen rolig. Så en bra måte å holde telefonen på, som jeg gjør det, det å ta tre fingre, eller to, litt avhengig av hvor stor telefon du har. Min en ganske stor telefon. Så jeg setter tre fingre, de legger jeg bak her. Så legger jeg da lillefingeren under, og tommeltotten opp, og så jeg holder telefonen sånn. Så legger jeg den handa under, for å støtte, og så setter jeg albuene innad her. Når jeg fotograferer sånn, så klarer jeg å holde telefonen kjempestødig. Jeg tar bildet på så dårlig lys. Og 99% av tilfellene så får jeg skarpe, fine bilder. Så det altså sjakktrekket. Ikke hold telefonen sånn, sånn, eller sånn. Legg fingeren bak sånn. Tommel på topp. Lillefingeren under. Støtt opp i handa, albuene innad. Og så kan du ta bildet. Så når en skal fotografere, det selvfølgelig da forholdet mellom lys og skygger. Og det ikke alltid at telefonen velger det som det rette. Så da bør den ofte overstyre det selv. Det gjør man ganske enkelt ved å låse fokus på telefon. Skal vise etterpå hvordan det gjøres. Og da kan du justere da til å få en sånn noenlunde bra gradering mellom høylys og skygger for å få et mer balansert bilde. Det også da selvfølgelig for å få et mer kontrastfullt bilde og som ser mye bedre og mer riktig ut. Så vi skal ta et bilde av den svarten der borte. Andre ting vi også skal tenke på når vi tar det bildet, det at horisontene de skal være rette. Når vi ser utover havet sånn som det her, så alltid havet det alltid vater. Horisonter 99% av horisonter i vater. Så tar man bilder av vann, så skal man alltid sørge for at vannflata rett. Helt riktig. Den skal være rett. Vannet i vater, og hvis ikke det det, hvis man legger kameraet på siden sånn, så renner på en måte vannet ut på denne siden, og det blir et dårlig bilde ut av det. Så vi skal ta en bilde av den der Vi skal fokusere og låse fokus, og det jeg mener med det, det å trykke på skjermen for å fokusere på det du vil ha skarpt. Men du kan da i tillegg, så kan du da låse den fokusen, så at den står uansett hvor mye du beveger kameraet opp og ned, så vil du alltid ha fokus på samme sted uten at kameraet da begynner å refokusere på noe. Og jeg skal vise kjapt på telefonen hvordan dette her fungerer. Skal vi se, hvis jeg går hit, og hvis Tone kan filme skjermen på telefonen min her nå. Hvis jeg skal fokusere på den orkideen, så klikker jeg der på skjermen, og så klikker jeg en gang til og holder til jeg får opp det som heter AE og AF-lås. Uansett om jeg gjør sånn eller sånn, så vil fokus nå hele tiden være på de orkideene. Og jeg kan da også justere lyset for å få eksponeringen mer riktig ved å ta fingeren innad skjermen og justere opp og ned. Da vil jeg få et mer riktig bilde sånn i forhold til lys og skygge, og jeg vil også garantert få bildet mitt skarpt og fint. Som dere ser her nå, så har jeg da aktivert fokus, og jeg holder tommelen på skjermen til jeg får den firkanten og AF-lås. Don't hide the tears, 'cause I know you're breaking. All this love and all this pain you've given. Og igjen så klikker jeg på skjermen og låser fokus. Det bør vi ha fokus, for det lett for meg å justere lys opp og ned. Og det det jeg gjør her nå. Nå endrer jeg lys i bildet ved å skyve tommelen opp og ned på skjermen. Fokus låst allerede, så her vil jeg da garantert få et godt resultat. Another tear just burst from the side of your eye.
I know what you're saying, and I know it's a fucking lie. All this world, damn lie. All this pain in those fine, fine eyes. All this love and all this pain you've given. All this love and all this pain. Andre ting som man også kanskje kan tenke litt på av og til, det også tenke litt på både høyden man tar bildet i og hvilken vinkel man tar bildet i. Her vanndam rett der. Og hvis jeg tar bildet oppafra her nå, så blir ikke det vanndammet så veldig spennende. Men jeg ser havet bak her, det noe grønt på siden der, hvor jeg kan få delt inn bildet mitt på en fin måte som gjør at det blir litt mer interessant å se på. Men her vi litt lavere ned, så jeg legger og setter meg da på tampen av. Når en rammer inn bildene i et eller annet, så blir også bildet automatisk mer interessant. Sånn som her så har vi en flott innramming. Vi har et tre på høyre sida. Vi har noe siv i forgrunn. Vi har en liten brygge som en mellomgrunn. Vi har en bakgrunn, og bak der igjen så har vi de flotte fjellene. Så her vil jeg bruke de elementene jeg har som en innramming i bildet, og gjøre bildet mer interessant. Så det jeg egentlig skal ta bilde av jo den brygga. Så jeg starter kameraet. Og jeg bruker hele tiden kun original-appen som følger med iPhone til å ta bilde med. Så se litt fra nå som jeg skal plassere ting. Som sagt, jeg vil ha den litt der. Jeg har en liten åpning i siden akkurat der, hvor jeg vil legge brygga der. Tre fingre bak på telefon. Tommel på topp, lille fingeren under. Her har jeg god støtte. Trykker og låser fokus. Og bildet. All this love and all this pain, you bring them from another world. Another tear just burst from the side of your eyes. And I know what you're saying, and I know it's a fucking lie. All this world, damn lie. All this pain in those fine, fine eyes. Now the summer lies on.